Ja, kan man det alltså man? Säg akkurat vi gick var nog gången. Nu är det klappat och hos någon kom in. Men tid som det så som så vi hos någon. Hjärtligt välkommen. Hoskottet till hetta tilltaket kommer sjående fra tog at Tabor og Silva og jeg fytla 100 år. Og akkurat skipet av såleis, det var faktisk Kjanna av Konnegarstovnen som kontaktet jeg for sommer. Og nevnte jeg her at jeg vil ha verst å finne et knutt på i mentenardegene, og tannskreien hun vekser seg selv. Så vi begynner langt nå i mentenardegene, og når vi går en mentenardegene mer, kan man si. Og skreien det så Jekvann begynner vi sønne fyrlester, så har vi mye fyrlester. Ta tekst og ta tog til dekker, jeg vet ikke om det er en togmiddel Sintemor, tilsammans. Og så er det en drekkamåner, som utkjøpes, og så er det sangløyta tøys og drekkamåner livet til han vil holde tjej som det lages. Så vi kjøver året til Jekvann, gjør så vel. Ja, god dag. Ja, jeg halte at det spennende det her at her var hese løtene, nå bare Tabor og Siloa husene opprunnet bygd akkurat for 100 år siden. Og det hever, det stender i forordene til en bok som Sigurd Berghammer skriver om hon øyter men god gav vøkst. Her Sakari skriver til Sakariasen. Det er allstående tøtning for en tjau, og for øynsteklingen at kjenne sine egne søvå og forstøy. Annakvars talan om tjauskap etla kristendom. Forstøyen avvirskar og myndar og metalige negv nutøyda og framtøyna. Og så skriver han ikke annet rett, men jeg hadde godt at byrja i tog, at det er godt at minnast de som får undan noen. Og jeg skal si oss ikke om brødresamkommet i Foklafire, samkommet i Silova. Og nå får jeg ikke, det rikker ikke at jeg må gjøre så at jeg skulle skifte mynter, så da jeg gjør så betyder det. Opprunden til samkommet i Farjon, vi vil ha nevnt av brødresamkommer, kan føres etter til troparen William Gibson Sloan, jeg mynte av hånden her. Han kom til Farjar Fyrstofer i 1825, som færa med vi under hetlandskare, en hetlandskare fiskeslopp. Han har vært i antallet om virke i Hetlandet, som han var annars 8 år ur Korbaviare, ur Skotlandet, og i en lille bygd her som et Dalray, tatt vi det her estanfyr i Glasgow. Og han fødte i 1838 i september måned. Det får store vettinger fram i Europa, og i Bretlandet i Nujendald. Og William Sloan kom 23 år gammel i samband med en tydelige vettinger i Oslo. Han avsegnet at han var fortapt og syndere og var frelst ved trygg av Jesus og endurløsninger av verskansere. Og han ville gjøre tjenere i Herrens, bortsett av, og så fører han på evangelisk virksomhet. Og han fører så til Hetlands, at arbeidet innenfor, altså vi en kristelig fellesskap, som baugaselger en kristelig fellesskap. Skal gjøre kjøtt her om han. Han hørte opprunnet til Church of Scotland, men før satt i Hetland i til baptistasamfunnet og ble døpt her. Og han var vidt til å bytte en sal i Lervik som et Ebenezer Hall. Og vi vet at Ebenezer kom så også i havn da han kom her. Han skriver i dagbøkene jeg ser, og i mai etter her året, altså i 1833, hovedmålen har vært nekt tidsen av virusskiften og i fargen. Jeg har hørt at her bygger om 8000 mennesker, og en 600 hetlendinger fisk her er kallet alt sommere, og en franser og engelskmenn, så en 1000 utlendinger og jeg kom inn her hverste år. Så var det 833.
Framvid skilje at ikke trobående verk for fram her og ikke noen, og at det beste fager luttersker prester til alt dette folk. Det skriver han. Og han skriver så olja nek og annet som vi ikke kan komme inn av her. Men han kom så til farger, utgjørte vi danskere bibel og ensk-danskere årabøg. Målet var jo dansk som ble brukt i fargen til så alt, i samband med alt som er vi tar kristelig agere. Og han er helt utefunnet når jeg doktorverk i havn og feres ut av bygd. Og de første årene feres han atter og fram mittelen Skottland og Farjar. Men det er ikke før enn i søgnast og i 1840 årene at han bosettes i havn. Sånn er mer, vil jeg slå. Og etter drøtte arbeid så han om syr avvokst, og de første samkomne vokste fram. Hva bare vi gjøre? Han giftest vi Elsbo Isaksen ur Gail i havn, og søster den kjente Jonah i Gail, som vi kjenner fra nå dævren at det enda til Sanchinon. Slån feres nekring land vi gledebådskap noen, han var badnaviner, og til nekva søver om det. Men det var et helst tog jeg kom hos nekvin nå. Gosse mildur hese mæren vær, og større avskan han heia folk. Han bygde sæl i Tausan, hvor var vi her? Som ble kallet over etter den første sæleren som ble bygd i havn, ble kallet over Slån sæler. Og han ble bygd i 1894. Ja, hvor var vi her? Ja, nå mynte av Jens Clement Isaksen, som var han var 8 år fukle, og han har jo fortalt grundelig at jeg tar han vi her til det at han har nok større avvarskan av fredag, gamla fredag, sin 17. Han forteller i sin mæren at altså han skriver eller har sagt hvordan størst åren det gjør det av han, og omgående for fra han atter til han som bare 8 år gammel smadronger være en møte til gamla Slån og det er fukle, vi er en røkstå i fukle, i kyrkjø i fukle. Det var omlag i 1805. Vi vet ikke nær og så ofte Slån over i Fuklafire, hva bare vi gjør, men Ola Hendrik av Fløten, som var fullføringer og fatter i 1922, da i 2016, han har jo sagt fra at de gamle Slån videre i Fuklafire, så platt han å ha møter i Røkståen til Toftabøndene. Dette grunnleggende myndet at det Gjørtes Hagnesen, som sitter oppe i Vesterstoven, 55 år gammel. Hon fortalte meg at hva vi gjør nesten mynd, at ommennere, Johanna Susanna Hagnesen. Hon var født i 1848, da i 1905. Hon tog seg om Slån og fortalte for meg, Gjørtes, at hentan her ommennere, hon miste pappa sin, og en søster vi Batnon i Holdest i 1892 vi Gauadalskjegg. Hon fortalte at hun platte si at hun platte å være møte til Slån da han var i Fuklafyr. Og til han har veldig møter ut i Øsne, hun sier at hun da gamle Slån taler så stilla hun seg for seg sjølva for jeg lusta. Og hun ble avvarsket av det og kom helst til trygg ta seg Gjørtes. Hun gikk av møte til fredag, som jeg kom hjem til, i husen om Kjattlaren til Gjeramørene. Og hun var midt til det første i saunast og i Silo. Du forteller jeg lyst om søvn og Arjen Silo, at alt er en opprund. Og det er ikke så nek vi vet om det aller første tøyene til Brørasamkene i Fuklafire, har en gamla Silo var bygd i 1924, og om hva er det første falskene våre som får oppe i sånn ut i Røsland. Hva er vi gjør? Dollen ble hese med å kalle at Daniel Jakob Danielsen, han var vanlig å nevne Dollen, det var ikke som tid av Horsa, kanskje om han at Ole Jakobsen, han har skrevet en bok om denne mannen, som han var trobar i Afrika i noen år. Og til Ole skrevet en hele bok om. Hese Mæren, han kom til Farjar i 1905,
Og han får affäras runt i färjan och hålla möter. Og virka som trobar. Han døyer at det unge langt 1916, bare 45 år gammel. Han var, mamman sa var fastur til Victor Danielsen, så tar jeg ved systerbød. Og just i bautene til Ola, her noen brøv, eller noen grøyner, som Dollen har skrivet i et engst brev. Til oss omsett til forrest. Her Dollen forteller ordentlig noe grønlig hva han er i fargen, eller møter og så videre. Og her stender vi til annet, 1912 skrev han det her om heste. 4 evangelisk møter var hilden i dansestående i Foklafire, men her kom ikke nek folk. Her folk som ser han misnøkt ved at hver unge kvinner hene var døpt her i Sørvei. Hesa systrene nå flottet heimater, og kunne råkna vid motstå. Det var en frøy at hitta en kvinne i Foklafir som var omvendt og en vidjan i havn. Og så stender det 20. mai i 1913, 18 år var vi nekra der i Foklafir, her det byggva 2 systrar og en bror som nylig omvendt, byfyrt høyb. Og så er flere alt mulig annet skriver oss. Og det avverst, og Karban Nastovind, her er mynd av 2 systron som var av lætjene i Foklafire. Her som er Paulina Rasmussen, hun giftes til Saltafire ved Per oppi Toft. Og til sikkert gosser det hån, og kanskje hesa bar, og han skriver om hesa bar kvinner her. Aller helst det hesa bar, som Dollen skriver om i som brev. Soner Pauline og Rasmus, som var bønt i Saltafire, han har jo sagt at hun var frelst og døpt i Sørvei i 1912, 16 år gammel. Her hun var vester til Sissund, Margrethe, som var gift her vester. Ja, og ta nøylige omvendte mæren, Dollen sier til. Hva vil gjøre? Det 8 Iva, fredag Petersen, som var født i 1803, døg i 1922. Fredag var, vi kjenner minnes vel, de fleste av oss, en fredag, det var sonen hans, fredag kampsende, var det yngste sonen til gamle fredag. Hese fredag døg i Norrløsen i 1922. Det skal komme til om han løtt. Men fredag var sonen til en mann som ble kallet for gamle skausen, som Peter Petersen at han. Og fredag starvet som arbeidsmauer og fiskmauer. Han var gifter, og jeg finner ikke på det. Dette var Andrew Sloan skriver, som jeg leser nå. Ja, han skriver, men av noen faen åren fra Jens Klemmet til Isaksen var han vakt til at hukse om sine sal. Og stått etter så var han lagt inn av sanatoriehavn, så brøstsjukerhuset, så oppe i Høydalen. Altså fredag, han la sanatorien og bæg ut i 1912, 1911 og 1912. Og han ikke nekket særlig en skolegang som bad, så da han kom, altså sjukhuset jeg lytte, brukte han tøyene til å lære seg å lese. Det nok stortlig søv om en mannen, som jeg alltid at det er verdt å takke vi. Han ville så fein lese Bibelene og begynte i holdt fra grunden og kjøpte seg en ABC-bok som en ung jente. Hun var døtte gamle Elias Rattar og lærte han å lese. Hun var også sjuk her. Så her lærte han seg å lese. Og så kjøtt som han kunne stryge seg i jøkken, så kjøpte han seg et, fikk en fætrunding. Nødgjøsarbentet for å lese. Og smått seg, men endelig en dag kom han til Johannes 5:24, hette her andre slån skriva, om han, sannlega, sier til han som høyrer år mot og tror honom og sender meg, hever av et liv, og kommer ikke til det om, men er ferdig niver fra deg et liv. Fra tog deg hei fredag fri vi god, og resten av livet og rønt enn at livet for Kristus og vittne om han. Ja, nå årsaker malet som er på kålar. Godt jeg har sånne vatten. Og til noen sover om fredag som vi ikke kan komme inn av, men ikke samkommer hver tag i forklaring, det heter Aren, selv om vi er bygtur.
Men heimatur kommen, fann fredag saman vi ønstøk annor Guds år. Øysene lett han seg døypa for at halda kristelig møter i tjattlare synon, heima vi hus, og 17 i 1920-22 i tjattlaren til Gjeramørne, Katrino, Sofio Antoniusen. Hva er næsta mynd? Ja, hatt Victor Danielsen, det stendur i Plan og Liv og Lære, som Peter Haberg skriver, at Abbe, altså Victor Danielsen, han var vid til at innretta sel i tjattlaren til Gjeramørne. Hva bor vi gjøre? Og heter husene til Gjeramørne. Her husene omanfor framherja nå, Trøndagøta for 9. Det første huset tar jeg i brekken her av venstre side, som Sven Sigvarsen øyer. Sven Sigvarsen oppvaksen her, så Gjeramørne. Og det er således at møtet over hilden i tjattlaren til Gjeramørne fra 1920. Her har vært fredag, Petersen sammen i øren har møte, og 17 halvt fram til 1928 var folk fra frelsene her nå der. Gjeramøren Katrina Sofie Antoniusen, hun var født i Johannesen, som lät huset opp til å holde møter i Gyftest, og i september 1905 vi en mann ur hushavik, men han døde bare nekra måneder at han var av vannlokk, bare skip. Ja, altså, det så det stender her, Frelsens her, Salvation Army, Gäste og Sømans hjem, Sailors Home. Det er ekkert avhåver. Tetor, Korpara næste mynd. Jeg har hatt det i Gjeramøren. Hessa myndene her. Jeg vet ikke hva baden er, men det kan være Sven, kanskje. Korpara vi gjøre? Ja. Det kommer til å være ikke fortalt om alt det der, men det blir litt til. Jeg vil ha støy til det. Men Hans har lært seg, Hans G. Hansen, som han har lært. Han har fortalt, soner Hans og lært seg, eller Hans. Han var av lært seg oppe ved Gær. Og til vi kom inn av flere sysjonen til honom, i samband med det her. Peter Olof, altså soner Hans, han tog pappa sina på band. Og her grøyer han fra at Arens Hæle kom fukla for å møte Hilden Imsastan i dansestående og i Imsen husen. Han minnes flere skipare som Hilden møte, ta i det lov og fukla for vi skipon syd og mittl annan Napoleon Dale og brørna Jens Klæmet og Jakob Henrik Isaksen av Verøy. Og det Skottfrid og Vai. Og han forteller oss om fredag og omvendig kanser av sanatorien. Og så det. Her sier han fra at Rasmus, Vigar Rasmus, og Bodje Fredag, Christian Petersen, ble døpt av Sanden i Foklafyrir. Om seg selv han sier hans at han var omvendt om bare sluppende sporen som Peter Berensen åtte, og ført. Dette var det i Estelanden om hesten og Jan 24. Kona hans, som Emma-Lena, hun var fått Paulsen i Foklafyrir, og henne sier hans at hun var omvendt framan undan innanfor heimamisjon. Og det nok stort litt nå til vi kunne sauna oss her, som man sier, saman om heimamisjonen og brødsamkommene her i Foklafyrir, at det nå har vi nevnt gamla slån her, men det helt sikkert at det heimamisjonen har haft også store avvirskan. Altså Abbe Victor, han kom jo til omvendelse innanfor heimamisjon i havn. Så det jo samme røyarui og samme båskaper og samme ja, jeg får vi er. I mittel de første som har til brødsamkene var øsne, hvor vi er det? Jeg heter Vigar Rasmus, jeg har nevnt han. Hvor vi er det bare? Det man kan slita så. Ja, men det første som har til brødsamkene var øsne Paul Øregård. Mynden er veldig imiske av kvalitet som jeg har. Og det må bare være så. Hette Abbe min og læsene, Paul Øregård, og
omma som Elisabeth, hun var 8 av funnet. Og de også mitt det første som hørte til brødresamkunnet. Abbe var født i 92, 1892, omma i 1895. Og i en brev som hin abben som Victor skriva, i Saltafri i 1921 i september nevner han at heipe ei Paul og Elisabeth var og vidtjå i Saltafri, om det måtte Abbe Victor bo i Saltafri, og de var omvendt og hadde hjertetrykk og ble døpt ned i fjøren i Saltafri i 1922 til Rasmus, og det fortalt. Og det passer nok så vel, da vi nå tås om et her, de 8-4 bad åren de får iver til brødresamkomne, og den 5. baden til dem var Johannes Øregård. Og han den første baden i Foklafri som ikke badene da. Johannes Øregård. Han bare åkte jeg sier det selv, han var første høytninger i Foklafri. så grein han. Men så det det. Hette verløys, så det bare. Det verløys, det sier han og alt. Men i 1922, det hendte en sorgarløyker vi Norrløs nå. Hva var det? Ja, her fredag, jeg har tidligere en mynd av Teter Johannesen vi, Papa Fritz. Han ikke på en av snakket vi brødre som kan gjøre, men han har skrivet en så fantastisk gode grøn om Norrløset til det før. Ta grøn øyder og trusjere minne. Og han forteller om seg her frelsene her konen der som var her i Gjeremøren. Jeg får ikke tog for nett her, men for at begynner ikke man lese det grønne. Man finner det av neten hvis man vil. Så grønne så det heter. Allmyntlige rørene. Fredag så var bare alltid 2-4 år gammel. Og 2 ungefulfringar, budget heter han, Marsten, og en vemmer sånn, og Gøyla Gær, som heter Jakob. Tar for vi Norrløsen. Det så revne rørende å lese det, det grønn. Men så det burde det gjørs, man blir ordentlig rørt til å lese det. Det tog jeg tog og nevnte det her. Men nu kommer den første salen, til det vi skal snakke mest om. Va? Men alt er jo sånne årsøkker. Og hva bare vi gjør? Ja, nu kommer hese berg som vi sitter her, heter Oluffa, Jakobine Hansen, som var syster Hans, som jeg nevnte Janne, Hans G. Hansen, Hans har lært her, og at her oppe fra Gær, foreldrene som tar imot i til Ola Hendrik Hansen og Bittla, gamla Bittla. Og nekker okkur minnes gamla Bittla, vi som og halvfjers og Sindre Yngre også kanskje også minnes gamla Bittla. Og ja, hentan her Luffa, så får jeg si at det er helt stort. Jeg har nok snakket om henne som døtteren der har skrivet, men som ikke skal lese alt, men hun forteller om at hun får til Skottland som ung. Hun har lært seg engst og var som holdt ung urfugler til Edinburgh i husplass, og her det hun blir omvendt. Og kommer så atter, så får hun nyer å lære seg til sjukrassyster. Og så får hun, da hun kom atter, så får hun klakske arbeid som sjukrassyster, og var her i 5 år. Og her savnes hun sammen med Tøymon Klaksvik, og da ble betestet, den første salen i Klaksebygden, 1916. Og hun atlet seg ferdig til Kina som trobare, forteller hun, men så var hun begynnet ferdig til Soria sjukhus som var nytt, at arbeidet sin dør, og hun gjorde det så ferdig i en måned sen alltid. Men da møtte hun altså så inn i hjertens kære, Peter Berensen, og de ble gav og giftost, så hun får ikke nekkeren ved, men hun bygde så hendan her salen i Foklafri, til de ble, og det gamle silo som var her som standmyndig stentor, hva vi gjør bare?
dette huset her. De bygde dette hus. Og ja, det stender om det, hun skriver døtteren, Silo var bygd i år som Luffa gjør det gjerne både om vi arva gjør når jeg bakka, så hun ville ha husene bygd midt i bygdene. Og til Silo brukte hun pening som hun hadde spart sammen i mer enn 20 år. Loftet var innrettet til uibo i ønsken støyle ved køtje og stov ut i 8. Størst norrvendt spurskammer, omfram 2 kømer. Helten av tjattlaren var utgriven. Det minnes vi i døysene som at det var helten av tjattlaren i gamla Silo utgriven. Og ble brukt til gamslo. Alle mye hadde vært gjort til møtesal, og møtet var noe rekkelig hilden i salen. Og Luffa og Peter Berensen var korsen ikke verande i Fuglafjøret, men flott og sora til Trondheimsvoks i 1922. Det var tog at han var skipare, Peter, og skulle silte ut fra tvører, så det var praktiskere til å bo her, så det var flott og selv og silo. Og ja, hva var det der? Ja, samme gjør. Så vittlans på vården. Men husene ble så, Silo ble så selt, skal ikke gjøre sånn ekk bort ut, men det ble jo selt, og en havnamær kjøpte husen. Han Nils Lassenholm, født i 1885, Hesen mæren var kommet til trygg tjøkken slån og var virkjen i Ebenezer. Han var timbermæver og var ekkert avvar for å stola bytting av salen kring landet. Og han var også på å ta Bethesda, det første ble bygd. Og Nils mæren, Nils Lassenholm, han hei anså Luffa og Peter Berensen stauran av ui at samkom og virksomhet fram i Fuglafjøret, og han høytte tog av Victor Darnes som var flyt til Fuglafjøret. Victor virka i dag som troboar i brørasamkom, tar bare kjent oss vel. Og jeg skal ikke for å ta som Abba her. Victor Darnes det var slett ikke tydelig det, men det som jeg nevnte Jan, han får til Havnar, han var satt for Ingo, for til Havnar, 16 år gammel, genga lærerskola. Og han ble omvendt i havn. Han fikk en øyelig kraftigt omvendelse, bare å si det på den måten. Og det var det var i Bøynehøyshusen i havn. Og det var særsterkelig en sånn her danske indremisjons troboaren. Han ble satt ned prester. Han Ryving Jensen til etternavn, som hjelpte hon i Jøknon. Og han tog seg alt sitt liv så vel om ta mannen. Ja, men hvor var jeg bare? Ja, jeg Peter Berensen taler vi gjeraffærene tja sier mannen tja seg bittlo. Og Johan Sysmar, han gav meg kanskje en band her gjeraffærene tja bittler på, og det er nok så avhverst. Jeg skriver det som han Peter forteller, han sier, jeg bor her cirka 4 år, det passer vel at fra 24 og så til en av 22, da kommer vi ofte sammen. Og da var det, og vi kom sammen til møter. Far var det, men det var trofast. Herren i frelståre saler, og de yngste samles om Herrens navn. Og her i midten var Bittlaøyen, og anker annar, de var omskjei 8, 9 kanskje. Johanna til Høgna, det minnes det vel, hun var øyn, og Rasmus, Vika Rasmus, og Paul og konan seg Paul og Lætste, og Jeremør, og onker annar øysen. Han nevner svaltsene som vi langt har nevnt på en måte, men hva var vi gjøre? Ja, det er så øyelig vanlig mynd, men jeg skal komme til det her. Til så løs at da vi tog som med det senere, så hent så ja, det er det sånn Nils Lassenholm som er nevnt. Hva var vi gjøre? Altså, jeg har noen mynda om. Men Omma og Abbe, som samt det her, altså Victor Danielsen og Rikka, de var gift under 20, og de bodde de første 8 årene i Badenheim til Victor og Saltafire, men flott så inn til Arbina kom inn her. Og flott så inn i Siloa. Og herre, Victor er så tidser av samkomne på mange måter.
Og i samråd ved Johans Hansen i Sosialen 15.4.92, da var det nødja sila ble tid til bruk, hvor vi er. Ta sier omma, ta var Johans og intervjuet omma mine, så hun ble 100 år. Etter så i 92, ta forteller hun også om et her, at det var ekkert farment av første togene, men det lødde oss nok kjøtt nøkret træt. Det som hun nevner fra de første togene, som hun minnes og forklarer, hun nevner som og Vigga Rasmus og kona hans Elsebeth, Johanna, kona Høgna Marius, og så Alexandro og Jekvan Høgnesen. Ja, Hjørdis fortalte meg til at mamma er Alexandra, hun kom. Jeg vet at hva vi er, jeg alltid har mindre av oss folk. Jeg hadde Vigga Rasmus og kona hans og Sylvia sendte søgene av alt det. Sylvia er annars omma til prestagånda så kunne forklare for. Som øyde Sylvia. Og hva vi er det? Og hadde Johanna Høgsen, og visste Johanna Høgsen, ja, vi er det? Hadde Alexandra og Høgna Jekvann. Ikke særlig, jeg var mindre alt, men Alexandra, det fortalte Hjørdis, hadde mamma Hjørdis og pappa henne, at hun kom til seg som vi var i som halvt ung. Jeg korpa vi gjør det, så var det omma, Paula Læsen og Longkur. Ja, hadde bytla, gamla bytla, og så hun forteller, altså, hun nevner det seg at omma, alt som jeg har nevnt, og bytla, og syneren der Hans, Ole og Samuel, og konen der Malena, Marie og Margrethe. Altså, det her, bytla. Og hin konan som er det døtrene som er Petra. Og Petra var jo mamma til flere som sitter inne her, så ikke helst sitter her. Hun var mamma til alle tar bodjene 8 brødrene, Arstor og Kristian og Ålard og alle henne til Petra. Ja, og for karpa vi gjøre, og så er det sinne til Bytlo, til Hans og Lætje, og Malena, kona hans her, som jeg har nevnt, vi gjøre. Og Ole og Lætje, Ole Jøkladal, som han fikk seg til navn, og kona hans her, Maria, hun var døtter til Johanna Høgnesen, og altså syster Høgna Jekvann, som vi kallar, og syster Ein, og Erling Høgnesen, og sikkert flere andre som jeg ikke minnes akkurat nå. Korpa vi gjør det. Så har vi en mynd av Samuel, det er bare en Samuel, en profilmynd av Samuel Hansen, Samuel Læsner, som han ble kallet over, og kona hans et Margrethe. Og korpa vi gjør det. Og jeg vil lite i det som er døpt til Silo og bygger fukler ved Sast, at av det første attalene er omframtegn som nevnte omanfyrir Hese, og her har vi ikke mynd av Øtlund, men Paul, Lorus Paul og Jana, hvor vi gjør det. Og her har vi Max og Trine på jo. De var bare ur Lorvik, og så var det også Samelina Vistein og Erling Høgnesen, og hvor vi gjør det. Ja, det er også en døylig mynd av Max som egen gammal. Vi sier noen, hvor vi gjør det. Og det er Isak og Mina. De var også, har det også samkomna, og vi gjør det. Ja, det er Isak, vi minnes han ganske bedre såleis. Ja, så vi gjør det. Det er Hans og Dalpe og Anna. Ja, hva bare vi gjør, og så er det Malena og Gøtala Jakob, og vi gjør det. Og Samuel Lampanon og Bina. Og så er det Martina og Samuel Peter av Verøy. Det så ikke mynter og eller imenskere kvaliteter, men til det som vi også kunne huske om er at hvis vi har gode mynter av folkene forskjellige i samband med Silo, så vil jeg gjerne ha fætter i det. Så jeg godt huske om er at kanskje at 20 år ut i samband med det. Ja, og om man grøyer hvor jeg er fra, hvor vi er det? Ja, jeg tok også en bind av Sigurd Simonsen og Marsto, de kom 8 fra til Foklafjær, ta sørst i 13,5 og Esmar Simonsen, til den neste binden, og Margrethe. Hvor vi er det? Ja,
Og i 1933, ta døyresen her, Nils Lassenholm. Ja, og amma fortalte at det var skjøtt at de hilde at huset var for lite, og at samkommene i bruk for til huset nå. Det forteller amma, og også var familien økt. Jeg finner trodde døtre at med der bor her. Og Viktor og Rikka låt seg husbytja vest vid Jekvara. Og hette hentan her mynden i tidsen omanfyrir det gamle huset. Onkel sier, Victoria sier for meg, og helta omma i klipset sjåla borser ur her. Minst du så jo. Det sier hun, nå skal jeg fyre å være mynd, og sier. Ja, og så en av myndet rett. Ja, hette inne i det gamle første salen. Ikke legge mynter fra at du tog inn i, altså. Men hvis jeg anker øyer okkur, så må det endelig ikke køre det vekk, altså. Ja, så det inne i det første salen. Men det som vi skulle si, hva vi gjør? Ja, dette her Jens Reini og han selv Dia Skottfred, Karl Boyer og Jens Clement og Kjallbro. Det tar til således at Nils Lassenholm som kjøpt silo, 80 hus. Han døyre nu, han tror og alt vil selta oppå i. Jeg skal ikke gjøre seg bort ut, men han nok vært gammel dronker, og alt ble selta oppå i som alt. Og det kan man lese, man kan finne det av neten, hvis man løy der i bløven, alt sendt til søl. Ta her ser 4 menner til saman og kjøpt silo. Til sikkert kan skal være i samråd i Abba, det var ikke selv, men det var man ikke, det aller helst det være. Men tar altså kjøpt husene og det var ringa tøyer, da finner jeg alltid alt for 2000 kroner alltid. Korba og gjøre, og husene ble ta ombygd, og alt ble gjort til seg, alt og gjør. Ja, det taugel stortlager, det en tekning som Fritz av husene som hjemme, som Abba bygd. Han sa skitsa han bare stortlager, og her som Daniel sonen bor nå i det. Og så faktisk var det som 8 kilo, han nevnte som var 4 kilo, og hun var faktisk, det var menn æresanne bra som var. Ja, var ikke, så jeg tog jeg har brukt nå. 20 minutter? Nei, det begynte ikke klarfilm. Så med for å gjøvast, jeg kan si at Evald, hvis du bare lykker hva han akkurat myndig jøkken bare så. Evald Johannesen, som sitter på Vesterså, som fyller Kjælfhems nå, i omorgen av det, til nå, han har fortalt at vi sørste i fjørden ta for det å ta oss om at bytja silo ut. Og ta blod siloa, ta ivetekka fullføringar like som arbeiden av selv. Og nevnt ved valgt, og jeg kan lukka nevne at har menner som det var så ut til første nevnt, det var Høgna Ekvann og Vikar Rasmus og Auli og Læsne, Hans og Læsne, Max og Hans og Dalb og Lars Paul. Og regler ble så gjort der for hvordan det skal fungere og alt det der. Korvoyere var nesten mynd. Ja, her det vi avsetter om nevntene. Korvoyere. Ja, dette Christian J. Benedikt. Han stoppet, han var vidt til å støype silo og alt som var nyan etter, og innelokket i husene. Hva var det? Så nekra mynter, vi har ringt av nekra mynter av silo, så krossed inn i det minnes det der, som var nyan etter her. Og hva var det? Og her slutter vi det åman etter, jeg halte at det tar silo og ble 9 tid alltid. Og så var det, og hentet min nok skrek, hun tidsen opp i plenen, så ikke det at Joab stender her og hikker et fotballt. Men jeg tar han av vidt, for her ser man silo her nere, hvordan det ser ut nede etter. Og hva var det? Ja, hadde Fritz tekna, et eller annet Fritz mala. Ja.
Og vi spåla nokkra mynter i jøkken, bare. Silo i 1975, ta ble Silo byggt ut oman etter. Det var 18 år at Tom Roberts hei vært i Färjön og det var sånn vekingar tog, og man ville vukka gjøre bedre plass i Silo. At det sa kjærlig pent ut, men det var ikke så, en tog. Men lengt fram, om det her måned, da var man begynt at hva vi gjør, at snakke om å gjøre. Ja, det var Tom Roberts, han akkurat deier, for 2 måneder siden i alt det, og Zacharias som tolkar. Ja, så, jeg heter Åman for Dora Gær, jeg var ikke det mynda seg der. Jeg fikk en gammel men Silo har kjøpt rett og slett tulja til stitje her vestanfyr, så Silo stender i det. Hva vi gjør det? Og så bygde vi til hentet salen, og jeg vet ikke om bruken under 92, og det var en hatigere der. Det kom til å ha sagt øyla nekve om, men jeg halte jeg må bare stekka. Og det fantastisk at dette spør Silo og Tabor kunne halde av 18 av ødles i 100 år og mer enn det. Så jeg tror jeg bare brukt 20 minutter. Om alt lei. Takk for jeg, Vann. Jeg vil ha verst. Vi får halta fram, vi søvne, og nå vil det synde morgen tapper. Og det har vi også så løsende, vi begynner. Det kan det nesten som i Messlingon, så når Per sier, ja, Messlingar er tid, først begynner det vi man får lunch. Og så har man fe på det. Så onken stannar begynner da begynner vi onken. Og så det til at som folk får kall, eller innar i ofri, til for å søke gos året på sin måte, og vi vet, bare neste myntene, vi vet at i 1892, da var sundagsskole i Hilden og i Haldarsvik, og vi nevner til at det at Andra Samasen var vika med år, og han var en av tøymen som begynte å halda sundagsskole, langt i 1892, her nå. Han flottet så til Fogland for her, og ble sørste med år og østene, første løkke med år i Heimasørslåene. Og så vet vi at møtet var helt en Heimasørfalt i Fogland for i Arnon undan 1924. Og vi vet også at Heimasjøen, den kirkelige forening for indremisjon i Danmark, kom til Førja i 1904 og skipet et arbeid i Sori og Vai. Og det har sett en trobåre, Axel Fredrik Må, en danskare. Han ble sett i starv som trobåre Sori og Vai. Og vi vet også Absalon Johansen, som var hjelperprester av Nese, 1911-1914. Han vidtja i Foglafyrir og etkjeit av den yngre kvinnen å samlas til antlige funder. Og da Tabor fylte 40 år, 1924, ta grøyte Julie Petersen, 1924 til 1923, fra hesar første tøyen. Julia var vist kona gamla sammen Peter. Så var en av de første kvinnerne som var vi til å samlas omgåsår. Og Arren Tabor ble bygd. Vi får gjøre. Vi vet at i oktober 1924, og her øyer vi fundarbøkene. Hun var velgømt. Kunne ikke haft henne videre, men hun ikke vi, men hun til kjals. Fra første dag man har haft funder og skriva vidtøkker og hver var i historien og så hvert. Her sender i oktober 24, Misjonshuset i Fullfjord ble innviet og taget i bruk søndagen 12. oktober 1924. Den komité som hadde forestået bygningens oppførelse fungerede som husets første bestyrelse. Og gjør det? Da det vist seg nødvendig å opptage et lån i forbindelse med husets oppførelse, ble dette lån opptaget i Færøy sparekasse av missionær Ottesen på husets vegne, og med Valdemar Lutzen, Torshavn, køpmann Absalon Jakobsen, Skåle, og sysselmann Andra Samasen, Fullfjord, som karsjenister. Så det har spent seg ut. Akkurat hvor Valdemar Lutzen, som annars ble kjent navn i Handelsøven i Havn, karsjenerer, det vet jeg ikke, kanskje onke vet, og så tenker vi til vi i at han var i en prat. Annars vi til ferie å skrive en bok, og hun kommet lengt og alle, så fyrir til Brentigar rymlig kjøtt, innenfor en vik og lokkost, og så vil hun givet ut i samband med
själva dagen som vi har till halta 13 oktober upp i Tapr. Men ganska mer om det så. Vi får vidare. 19. maj 26 blev det på ett möte i den fungerande bestyrelse vedtaket följande regler för missionshuset och man nu ordentligt mänta att det ska vara till andligt virksomhet. Får vidare. Missionshuset i Fuglefjord reist för frivilliga bidrag av vänner och ska vara ett verested för arbetet innanför den evangelisk-lutherske kyrke. Nedenstående bestyrelse är enig om att de följande regler ska gälla för missionshuset. Bestyrelsen för huset består av de medlemmar där fungerar som bestyrelse från invigelsesdagen 12. oktober 24, nämligen köpman S.P. Petsen, fru Julia Petsen, Eliasar Jorus, Maria Jakobsen, Jens Elias Johansson och herr Ottesen som var trobar till Indre Mission. Bestyrelsen väljas av dem där deltagare i arbetet enten vid mötena eller söndagsskolan. Så tar vi av det var söndagsskolan i Hilden från början av. Selvfølgelig må velgerne stå innenfor den evangelisk-lutherske folkekirke. 3 medlemmer utgår i 1920. Hvem avgjøres ved lottrekning, og så er sin skrek, da må S.P. Petersen og fru ikke utgå samtidig. Så man har sin overskall, kan man si. Vi får gjøre. Det er øvrige står for valg i oktober 31. I almindelighet sitter et bestyrelsesmedlem i 5 år, og kan genvelges om han er villig dertil. Missionshuset må ikke brukes til verslige sammenkomster, så som valg, komedie, politikk, sykekassemøter eller lignende. Så her skulle jeg ikke verslighet inn om gottene, andligt og ferdigt. Missionæren der bor her skal være selvskreven medlem i bestyrelsen, Fuglefjord, Færøerne, 19. mai 26. Ja, vi får gjøre. Og så viser han mynd her, at Clement Eliasen, han var trobare, tja Indre Mission, født i 1908, født i Mikladal i oppvaksen Husson, men flottet nok så tulja sol til Tvørere, han var trobare. Og han fortalte for meg, jeg vet ikke han i 1905, da han da mynden tid, da fortalte han for meg at han var og tog i møten ta i gamla San Peter ble omvendt og gjort det sånne synd, kan man si, som vi ble å si av i Heimsjøen. Og han kjente jeg vel, og han var nekver Norge i Østene. Så det var nok så avhåverdt samråd. Det er en grøn og tro på honom fra togtøyene, da han fylte i 90 år. Han fødte i januar i 1908. Og jeg vet ikke han stått årene fylte i 90. Ja, fra hva gjør det? Og i 1920, her samles bestyrelsen i missionshuset for å ta bestemmelse om forskelligt. Det ble vedtaket av arbeidet for å få et utsalg i stand, til en gang i foråret 1930. En videre ble det vedtaket å ha en offerdag i missionshuset en gang før jul. Møten hevet. Eliasar Jorus var formøver ta. Så gjør vi hvordan arbeidet vil. Ikke alltid være så nekva skrånlig og så nekva funter, men inn i midten så har man først fundet på det. Vi får hva gjøre. Og nå 23, ta hender også her. Søndagen 15. oktober 1932 samlades bestyrelsen i missionshuset hvor det ble vedtaket å opptaket et lån i Færø og Amts sparekasse på 200 kroner til dekning av de utgifter til husets oversmøring og andre utgifter møten hevet. Så man har ikke haft for noen penger heller, og så har man også haft godt samskifte ved bankene, så er man hei råd at halde huset vil løyke til å ta nøyet. Så for å gjøre, så hender også her i 1940. Og til Tapor ble utløya, eller ikke bare utløya, det ble ivetidje av breska hervalten, og de kjølene, noen av dem i Ødlefor finnast øysene, og i akkurat Kjalagamsla. Det ligger seg en boks ute i Beterbanker, Runavik. Her breska hervalten høyter om at styr om å få huset og skrive under på det. Og det neste her, hva vi gjør, så sier vi, vi får ikke lese alt, men vi sier her mye. Jeg fortalte ikke nødt til å holde fjorden. Jeg får ikke at det er oppe. Jeg pøyker vi. Men her stender at det kostet 120 kroner om måneden at løye. Og det var nok sånn nekk under 1940. Da må vi vite at en fiskmannalønn var ikke 1000 kroner om måneden. Og så var det 1200 kroner for det. Men det var så prøysen breska hervalgte rundt deg for at jeg uttakket tapper. Og i myan så var møten i Hilden og i skolan 1936 bygningen. Vi får hva gjøre. Her som bygningen. Så var skolen helt her. Og så stender det nok så avleselig, men
Så stender det den 20. mars 1944 samlades bestyrelsen for Missionshuset for hos formanden der blev vedtaket å sende ansøkning til de brittiske myndigheter om å få Missionshuset tilbake som har vært besatt av besettelsesmakten siden 14. september 1940 og om godtgjørelse så vi er. Så tar vi David at huset ble utgitt etter åren krutje enda. Hva er vi gjør? Altså da ser man teksten vi ble bare. Hva er det tvert? Her. Og så det 12. juni samles bestyrelsen hos kasserer Alexander Johansen. Det ble vedtaket å late Missionshusets tak og vekke samt vinter og dør innvendig smøre samt også stålerne og at innlegge vannkranene i forståen på Missionshusets bekostning. De innvendige restaureringer skal de brittiske myndigheter bekoste. Kasserer fremlagte regnskapet der ble godkjent. Og så sørger vi da også i kjølen noen liste her. Det var gjort opp hva var brått og hva var ikke brått. Og det øyneste som var holdt, det var det som var dekoreret ved maling av veggene av arrangement Lotvin. Gryter og kopper, porselen og annet var bare slitt i bukla og ytla fær. Så det finner det i øynene endegalt. Vi får gå gjøre. 8. desember 44. samles bestyrelsen hos formanden. Det var alle møte i unntaken Jon Fredrik Jakobsen som ikke var hjemme. Det ble vedtaket å prøve på å holde juletrefest i dagene mellom jul og nyttår. En videre ble det vedtaket å holde en innsamling ved møtet 3. søndag i advent til Missionshusets drift. Likeledes ble vedtaket å forøke bestyrelsen i de andre Samuelsen og Niklas Kristiansen efter eget ønske skulle gå ut av bestyrelsen. I deres sted valgtes Ole Paul Jakob Kristiansen og Jakob Paul Johansen. Møtet avsluttet. Og Ole Paul Jakob Kristiansen Bakka Paul, og hittil så Jakob Paul som sånn var organister i kyrkjen. Boben sina tapper. Og 45. samles bestyrelsen for Missionshuset hos Hans Toftgård, Hans Køk. Der ble vedtaket å holde juletrefester i Missionshuset. Børnefesten ble henlagt til den 28. desember, og festen for de unge til 2. januar 46. Og for de eldre den 3. januar, og innbyd i alle møter hevet. Så vi sier at det var bare badnafest og vaksnamannafest og annet og lenka tog. Vi får gjøre. Og så en søv om trobare husene, et eller annet således. Indre Mission yngste at mannhøyden, et eller annet, tapere fotlandfyrre, hei hustøk til tann trobaren som Indre Mission sette. Og ta var det styre i Danmark som avgjørte hver var sette som trobare. Det var nekve danskere og føringar, og teis avgjørte hver en bygd trobarne våre, og så skulle Missionshuset i stjernen gjerne utvide trobare hus. Så det var nok så tung oppgave, men det ble gjørst. Og annars ble Johans Beck sett som trobare Fuglandfyrre, og Missionshuset utvide som hun er bostad og til løy av. Han var så her til 3,5, og i 1944 kjøpte taper av Grundøst og bygde en nytt trobare hus, lån på 20.000 kroner, og trygt var så givet i Grundøsten og i husen, og så tok det et eika lån på 5.000 kroner som skulle brukes til mistøvhytta, som ikke var teknet ut opprunnelig, men det ble så lagt inn med en husen ble bygd. Og så i 1905, da ble vår Indre Mission, eller Heimemission som man alltid er i fargen, i vedtidsen av Tøymen som var i Heimemissionen, det vil si danska Indre Mission fra seg sær løsleretten i fargen, og vi fikk et først høvestøyre for landsarbeid i Heimemisjonen. Og de avgjørte at de lokale husene hadde ikke langt skilt at utvide bostad til troborene til Heimemisjonen. Men Marianne Sjakko, de var så her byggvande, lykket til 1998 og løy oss så missionærhusene. Og de ble så selv i 98 og enn i gåen hånden og i gåen stande, og Dorstad Nils Paul kjøpte de ta. Det bygg var her enn. Vi tar hva en mynd. Her så kjøper vi det så nye til venstre. Faktisk er nok så pen hus. Ikke så øyla lytel helter. Og vi så kjøper neste myndene, som det er så gjort så i cirka Vi får gå gjøre. Og etter krukslåk, da mentes arbeid og tapur månande i Fuglandfyrre.
Og det var en nekkvirksomhet som kom opp, eller var oppe i døven ta, og Henry Andreasen i Klaksvik var trobare Fuglanfyr fra 3,5 til 9,5. Og Johannes Mortensen, han var her fra 3 til 1,4. Og ikke før i 8,4 kom til han ikke trobare. Han var Danne og Nils Smith. Han var bare 2 år. Og 1904 kom en annen Danne, Bjarne Gersholsen, og han var så trobare til 3,4. Og da kom John Petersen, som ble skiftet navn til Milhammer. 4,4 til 2,5, og Nils Jakko og Marion kom så her i 3,5, og var her til 8,5. Så igjen har ikke nekker trobare han fastna bostad i Fuglanfyr. Vi får gjøre. Han tar minnes nek fra Levon og Kampstaller. Og Bøtjane kommer hadde vært nek og Levon. Jeg har ikke vært Levon. Jeg var smadranker. Og jeg gledde meg så almindelig nek til å slippe av Levon og Kampstaller. Og det var særlig øyn årsøk til det. Du har fortalt at om kvelden der, da jeg skulle lettjast, og han leste søvå, da var han pyjamas. Jeg kan se pyjamas. Og jeg spurte hva det var, og jeg minnes jo alle Bøtjane sa det til, det er som bjørneband kan gro i hans rand. Jeg var så helt øyla spent til å suttja. Og en mann gikk i pyjamas. Og han var i pyjamas. Kvitten og ljøsablå strikker. Så jeg som en sånn fengel og sånn. Men jeg så fætlig nekva gav løter, og sommerløbe jeg kampstallet og ærestandet. Og 17. Så ble det så løs at jeg flyttet til Vestmanna rundt 92, så bor jeg her i Østen i 93, og kom å ta samstarva rettelig nekv hver vika, vi og Hans Morsen, som bor her, var han pensjonerer over, og vi samstarva hver vika. Jeg arbeidet som trobar hjelpare, men jeg var ikke trobar, så jeg arbeidet rimelig selvstendet, og jeg i badna kaur, og badna arbeid, og bibeltummer, og møter og annet. Her han var en ekvelig gavur og veløyende lærende stol. Så vi hadde øyne nekva gavur løter sammen. Vi fra hver. Her hin trobaren som nevnte, Bjarne Gersholsen. Han kommer annars hjem av Vidjokken, da vi har føringer. Vi har bjønnen, og han sier ja, han kommer. Og konan Gunnhild. Og vi er det. Og John, han kommer også hvis han kan, sier han. Han har synder av hals og troplenger dreies vi, men om det blir til, så kommer han. Han bor i Santavai. Vi fra vi er. Og Nils Jakob Nilsen, han andas så for ikke så lenger til å si han. Vi fra vi er. Og så er det Fyraltrus. Så lever brev fra Fuglafjord kommune, eller Fuglafjord Søkna kommune, dagfest Fyraltrus. Velkommen til nevntene for Misjøs Tapor. Brev i så levende, som kunne kjøpe trappene av Tapor så mye om han av veien at han bare for bilferslene. Kommunen står i hodet omtale å få han av flotta, og vil styre til her i by om å komme til vi nevntene om etter mål. Imes var haft av mal her som vi kjente. På marsen kom fram vi til oppskott til å få trappene bostor utvendige, og få det gjør der inne i kjattleren og oppe i den nuvarande gangene. Hette var vidtid. Tøynas var helt at vi kjønse skulle ivetekka telefonene. Fundet løtjen. Så videre hvor vi styrer noe ta. Fyraltrus, Alex Johansen, Albert Johansen, Paul Marsten Johansen, Jens Christian Joros, Paul Christiansen, Ansgar Jensen og Henry Andreasen, som tar vært trobare her. Vi fra vi er. Så la oss ha tapor ut til tøyene, og vi sier jo at trappan kommer fra Iverhatten og om man av veien, og så var det ikke noe bare i tatt, det var ikke fersla. Og så vi er det. Her så jeg vet at hor østeretter, norretter, eller hva skal vi si, og en pastor av kjattleren var ukriven, men en liten pastor, andre som en grå møyre ut, her kom det da kål, her vi finner vite, og ta andre som en var ferdig, ta hei bønden og toften og østene seistandene her, inne i Misjøsen og vetter. Så det var brukt til nek vi mist. Vi fra vi er. Og her således minneset her første åren som og det var visst en barakk om han fyrir, Kjønsmannen, hun stender ikke her, men jeg halte at det er grunnen som stender her, og så 17. stod også en barakk til Skauten om han fyrir, det som nå huset til Rakkvald Vestri og innandals her, så innan fossen. Det var Skauta barakk, ta i Eva Smadronks. Vi fra vi er. Og her sitter det en trappene, Tapor her ivre, halt til høyre her, og trappen kommer jo nesten tvers om vei. Vi fra vi er. Jeg vet ikke, det er ikke sundagsskolen vi svarer bussen, men jeg armen til hessa,
Så lägger man en mynt av hånderna och så trycker man och så glöpte jag mynt. Men vi oj inte har så illa. Vi hon är inte alls, säger så det. Jag vet inte vad det är. Vi får göra. Men en gång mynt från 1914. Här så jag vi nya med Skarsa. Här är inte byggt. Kvar i skola, ett eller tapar, ett eller näka. Men här är det sjön och nöckerhus. Och handlen kör pitta och te. Vi får göra. Så ständer det satt i januar nutjafjärsberg och lite så brått att nutja sälen kör tapar till sin bruk. Och sälen blev så tidsen i bruk, men det gamla huset blev taget om att liot, så inte för en 12. oktober 19fjärs blev huset tidsen i bruk som liot hus och vukt av nutja. Vi får göra. Och så jag några mynter här. Och vi funderar på att ständer att tillbildning var viktor och så lägger jag en mynt här. Man må lägga sig till omstövnar. Så det satt ut har vi tagit corona. Frastöva och allt och så man vidare inte att lägga och sprit och masker och allt det. Men vi tar och möter nästan alla tiderna, men det var några veckor här har inte visst med vär. Vi får börja. Och Tapor blev Östenbruk som kyrka och i kyrkan blev omvalt från cirka 1 fors till hon blev tidsen bruk efter 4 fors. Och ta var bäg vuxler och göra för och konfirmationer och annat i Tapor. Vi får börja. Och här är så mynter från vuxlarna i Nutjalfjärs. Kanske bättre här, kan vi göra. Och Paul Marsten, kan vi göra. Och Jakob Paul, det sitter här och spelar. Kan vi göra. Och så är det så sälen utav, fullt däcka och fästöver, nekve stålar, vi får göra. Att det är en mynd från akkurat ut den. Halt i hans mor och tidser, nekve att det är mynd vi vill ha. Vi får göra. Och så ständer det Sinte Forskonot, Nutjalfjärs, styr i ungdomsnämnden var felasunde, tala var samman om ungdomsmötene kommande vetter. Alt var samt om at leierkvöld dår ikke som fast møkkvöld, og vi tykker være stein her røyna vikskjøpsmøter øyna for romanen, heva så vi da finner en konkurrent i fjernsøynen som just sender hese trøykvölden. Så ja, det er veldig imiskere avbjørnger. Vi får være. Hadde så bare men så satt det ut i fyrsta. Vi får være. Og ta på det, Sjømannskvinneringer, mannakvöld 1930, mannskaur vinn torskvöld, kl. 20, badnakaur vinn torsdag 16.30, bøybtøy mikkvöld 1930, junimøt i høstkvöld 16.30, gospelkaur 20.15, østnig høstkvöld, sundagsskole er så kl. 11.12.30, anpenner Gustavna Saner, kl. 11.12, og så er møte sundag kl. 16.30. Hatt det virksomhet som er hver vika, sånn ganske synder minne om sommare, men annars er det virksomhet hver vika. Vi får være. Større mann av Soløys, formøver, Edva og Jote ved Jønn og Frans. Platt var å være 5 eller 6, og vi får høre mann og oppveisende kommende tøyne. Ja, vi får gjøre. Og hadde så formen som har vært siden början, så vi får lese i hundabøkene, Eliasar Jorus, han var 22 år, og så var Jan Spekk. Han var trobar her, og så var Henry Andreasen trobare, og Albert Johansen var så ståttskifte, så var Hans Morsen, Øysten formøver til han bor her, og Ansgar Jensen var ståttskifte, og Paul Marsten var så i 20 år, Knut, Øysten Nokslandje, Gordon og Ståttøyarskøy, og Frans, noen år, og Ingebjørn noen år, og så har vi vært siden 2012. Hatt er styresformans rettja. Sjån de har vært nekve styreslimere treat, og det har blitt så omfattende å nevne ødel. Vi får gjøre. Enda der? Helt udik. Jeg har nekvet. Men jeg kan si som jeg var. Jeg har bare mynter etter. Jeg vet ikke hva det hendt vi er så fremlån her. Visse tid her var mynter hjemme. Jeg har omkron folk som hører til tapor, eller mynter inne eller ute, eller utføren eller anna, så er det tid mer enn velkommen at gjør meg brei. Vi har bruk for originalmyntene, og vi har omlai øyne vik og etter å få til myntene av treet som vi skulle bruke til bøkene, eller om vi får nekker av treet som vi får bruke til bøkene, som skriva og til å være skriva, Frans stender for å få til gjørst. Og det meste skriva til å være rettelig i løtene. Så mer enn velkommen til å gjøre meg prei om kan gå mynt til døya, så får vi skanna der vi haksta oppløst, så vi sa at det kunne brukes til bøkene.
Så säger vi tack för det. Och vi får dricka man nu. Och så blir det sanglöt att vi dricker man liv. Om det har man tog med också. Ja. Ja, och vi vänner sån det att vara vi till sanglötnösen till nästan huvudpunkt här. Och upprunnet till sanglötna kan det säga att det är alltid också intressant. Nu nämnde jag kvannet här vi samstarv och vi pratar väl samman. Jag var väl vi vita öll väl att optiontøyene har kanske varit osämjer så men vi här foklar för det här att så var myntligt dåligt vi har så gott samstarv. Kännas väl, pratar väl och vi är kvar annan. Halde första sanglötan som vi har haft och i Gustus och Nutjartojet här vi mötas här och har sanglöt och vi daltar mannig. Det var för nu om det 20 år sedan ta och i Clifford den kör vi bussen någon vi är här. Og ta kom Sofoslemoin og så som minnes det og spurte om vi skulle gjøre og felags. Be han tala og synja, så kunne jeg omsette og havnas felagsangløt. Og jeg dødde til å hukse akkurat hvordan vi kjipet det, men vi stunket seg høttene sammen. Som jeg minnes det var det Sofos og Frans og John Petsen og Jekvan Samason, Jakobsen og Rickard Danielsen. Och så kan man ju vara morbaptist när vi är Rickard. Son och Viktor. Ja? Och så ska vi följa hur gör vi det här? Ta säger Rickard och Arne von der Berger. Nu gör vi det här. Jag har inte prövat det för. Jag har alltid vi skulle Arne göra näka. Vi har samtal om att har vi det här fällastilltök så får vi inte prata om det som vi är samtal om. Så är vi samman om det som vi är samtal om på förväg. Så ytterligare ber det ånga vi. Och det är lukka som är i anden och i ötlom fällastilltökna så gärna. Det bära vi sikning och bära vi gott. Så följer det. Gör så väl. Vi får bjöd att dräcka och ha oss sanklöt om det i halva timme.
Ja, kom bara och fylla salen här framifrån så får det börja. Stor är du trofast. Det som är vana syntja i stämmen, då är det från det välkomna till det här. For vi gå en fellesskap. Fest ut eia av Jesus. Synkja han 3 vers og vi er stille lærende. Thank you.
Jesus han vinner gøy.
og så kommer åtter av verkene at hava en stått andakt. Det blå av krossen om fleitingen. Martin skriva till mig och spurte om jag kunde ha en antakt och utan med barn och han skriva så brukte jag en år i antakt den 5 fer. Det kan som för sig heter ska alltså en antakt. Alltså en antakt som en antakt, det är inte heller som en antakt. Och jag får huxa om att det är år i antakt. Jag vet, det kanske inte allt som vid auto, men år i antakt, det är ett högst år. Det kommer ur tyskon. Det är andakt och dakt till det tyskor för tanke, huxan och andakt. Det är Eiji med gamla klasselär, hon vet. Hon sitter nickar. Det är året mestjer till omhuxanar eller näka att huxa om. Så man säger, här är näka att jag tycker att huxa om. Det tar man här en andakt. Så lät oss finna näka att huxa om. Och ta vi hittar i årgods så suttjar vi näka ferier, näka få ferier att det ständer huxa om.
Det stender flere opp at det flere fyr, hukse ikke om heter hattar, men ångte så stender hukse om. Og en av stedene her som det stender hukse om, det i Hebreerbrevnen kapittel 12, og vers 3, her som det stender, jeg hukse om han, om Jesus. Hebreerbrev kapittel 11 snus om alle hesser mange troarhetsner som har vært i opptøkken gamla testamentet, alle hesser som han kallar det skudgen av vittnen, og så sier han, orsaka av tøy, orsaka av tøy, men vi har et skudgen av vittnen rundt om okken, dette kan lette av okken alt her i tinsjer, og syndene som hanker så først på okken, og vi tåler denne skøy i okken 4-6. Altså, vi skulle lette okken av her i tinsjer, lette okken av syndene, og ikke styrer for fremtiden. Annet problemet. Det er det som vi alt strøyast vi. Kvann det. Her man de egene vent av Jesus, og det her det kommer, det ganger gale, hver vi venter egene tjåkken, og i akkurat liv. Her man de egene vent av Jesus, opphavsmann og fullkommeren av troerne, som fyrir gleden og fyrir hånd la, tålen lei av krosset, og lei ønsk i vannærene. Og syte nu i høyre hånd gods. Han var vannærder, og syte nu som en konkur. Og til han merket at han får i jøkten ekka. Han får i jøkten om deian. Så som vi tar sunnet nå, tog akkurat sint og passe sjolvan og betalte skuldene og til noe sikre av deian og syde som en konkur i ræver. Og vi som trykker han for å være sammen vi hånden i alle ræver. Han har vunnet okken til frelsene. Ja, hukse. Det en andakt til at hukse om. Ja, hukse om han som tålen hever båret at syndere har sagt honom sånne kvemote så det var ikke trøyt og møtleis i salen tikkere. Og til jeg huksa til at vi skulle lette okken av til i tinsji, at vi skulle lette okken av syndene som hang så fast og pjøy okken, og til at vi skulle tåle denne skøy i okken 4-6, til jeg kan fytle okken vi møtleis og vi vil ha trøyt. Men han sier hukse om han, hva han fører jøkken, såleis at det ikke blir trøyt og møtleis i salen tikkere. Og for å huksa, det ble ordentlig størst for meg, nå øysen tar vi da hørst, og huksa om dette her, at Silva fyller 100 år i år, og Tabor fyller 100 år i år, og her tar han om sammenhengen, ut fra øtlen tøymen og mytten som han nevner i gamla testamentet. Vi kunne kanskje væreslige løyve okken, huksa om øtlen tøy, vittne, og Tabor og Silva, og alle ærestene, som i 100 år har haft dette øyne endamalet, og til at minne kan annan av, og minne øtlen andre utenfor av, hukse om han. Ikke om hette ratter. Vi kunne jo akkurat løyve vende, og handavein, og da ble vi splitt her, og da ble vi hette gale mittelen okken, og hette gale innan og hette gale utenfor, og vi færre telefonen, og vi sier ikke hatta som er gale, og vi ble ill og trøyt og møtleis i salen i akkurat, kan vi vende ut akkurat tanken og akkurat egen. Hukse om han, og alt som han fører jøkken, så at det ikke blir trøyt og møtleis i salen i akkurat. Og der kunne vi takka gode fyrir og gledast om at hetta hever i almale og den bægi i Silva og i Tabor og i så mange øron støvun her det samlast rundt føra land og rundt heimen og leta framhaldande vera til og måtte god øysene hilt i akkurat samkommun og at harre løyene her som vi bærer hitja av han og onka er av stene. Om du har bruk for hitja av han for første fer, gjør det. Men kanskje har du øyne bruk for å hitja til honom øyne for et trett. Gjør så til. Amen. Og så skal jeg sette nye røysene. Det spurte meg kunne lyse at i andre kveld vil her i Mentenerhusen klokken 8 at den nødja midbøyer at han har lagt fram og til vinnerne i oppskapelsen så får jeg legge til fram. Sverige er
stendur i stjura.
ordentlig godt. Tenker jeg gleder meg fra det.
vel. Det kan vi få. Ja, vi har en sang etter, og vi får bare legge høve. Takk for at du kom, takk for fellesskapet, takk for de som har skipet fire, og hjelp til. Og vi kan ikke si at vi at dette er strømma. Det ligger langt av heimasiden til Silva, og ligger av Facebook-plassen til Tabor. Det burde vi ha sagt Arve Birjau, men det glemte vi ikke. Det er strømt, så kan man løsne. Vant at han er rett hvis man er god hent etter. Et eller annet sier det. Vi har kan annet. Tusen takk for tid. Brian sitter på loft, og han har vært litt skje. Han har vært sannsynær og fremlønner. Tusen takk for det jeg har vært til Køtjenån, og musikere, sangere, alt. Og Mentnerhusen, takk for det godt samstarve ved Tikon. Det var en samtale, så kvart. Så utrolig lagt av 4 skipa, ta i vel sier ja på en av vei. Jeg husker vi får enda så løtene av i bønn, og vi får bya til bønna som Jesus ber for bya, fra i var, tusen i himmelen, heilat er navntut, kommer rykjetut. Vi er rimelig tøyn som i himmelen så gjør. Kjøv okkur i det, okkara daglige brei, og fyrir kjøv okkur sinter okkara, så som vi eisene fyrir kjøv tøynum og møte okkur sinter. Løya okkur ikke frøstingar, men frels okkur fra til ytla. Det er tutt rykje, valgte og høyren atler æver. Amen. Jesus, fylgje dykk. Så synes jeg da, vi hadde for å røyse opp, og stemmer vi.